Det finnes bare en eneste diktsamling etter Jens Zetlitz. Poesier ble gitt ut i København i revolusjonsåret 1789. Men han fortsetter å drusse ut selskapsviser på bestilling til Det Norske Selskap i København og til festene i fødebyen. Som kapellan på en utpost på Jæren savner Jens Zetlitz det søte liv i København. Han drømmer om et prestekall i byen, inne i Stavanger. Men kirken holder poeten på avstand. Drikkevisene er umoral, hans lystighet uanstendig. Biskopen formaner Zetlitz å gjøre botsgang og søke forfremmelse i visdom og kristelig dyd. Der fins ingen nåde for hans livsglede. Selv er jeg høyt hevet over den slutning som foraktelige konsekvensmakere gjør fra mine mange lystige selskapsviser til min sedelighet. Uten å være lettsindig er jeg åpen for enhver opplevelse av glede. Jeg er tilfreds med alt. Hva skulle du ønske alle var tilfreds med meg? Du skal vel ha litt av dette bruket her, du, så du kan få styrke deg. I stedet for en prekestol i Stavanger, planter Jens Zetlitz en direkte avlegger av Det Norske Selskap i hjembyen. Det stavangerske klubbselskap blir stiftet i 1784, blott til lyst. Det er en av Norges eldste institusjoner som har overlevd på økonomien fra et handelshus. Og en forløper til et eget norsk universitet, lenge før 1814. Jens Zetlitz var egentlig revolusjonær, inspirert som han var av den franske revolusjonen og dens ideer. Vel, han var i alle fall progressiv og i opposisjon til danskeveldet, men noen barrikadestormer tror jeg ikke han var. Jeg tror han var for fredelig, altså. For lite aggressiv. Ja, men han var patriot. Han var opptatt av den norske bonden og var en forkjemper for odelsretten, som var et brennbart politisk spørsmål i tida. Han ville gjerne være en Petter Dass for den jevne mann og for den norske bonde. Ja, i denne sangen for den norske bondestand så skriver han rett ut i forordet: «Gjei din dass, så gjerne vil være». Dette var for øvrig den mest populære samlingen til Zetlitz, på tross av at han inneholder bare moraliserende sanger. Men denne visesamlingen, den har ingen plass her i klubben. For i klubben der skulle kun fordrageligheten råde. Der skulle ikke være noen debatt eller uenighet. Og det er jo faktisk uttrykt i formålsparagrafen, hvor det står: «Selskapets øyemed er at finne hvile og glede ved en dannet og blid omgangstone, hvorfra all skikane, bitterhet og råhet for stetse skulle være forjaget». Men nå skåler vi for det. Med glede i hjerte og glaset i hånd, jeg synger så gjerne en vise. La andre kun synge om kjærlighetsbånd. Nei, vennskap, det vil jeg nå prise. Ti skjønnheden falmer og elsker å forgå. Men vennskap forynges fra år til år. Ti skjønnheden falmer og elsker å forgå. Men vennskap forynges fra år til år.